I 2D så skulle egentlig oppgaven være å finne hvor stor normalkraften blir på toppen av neste bakketopp. Og om ikke det var urealistisk i stad når det var snakk om normalkraften i bunnen her, så blir det i hvert fall urealistisk her. Og grunnen til det er rett og slett det at den farta han har er så stor at han vil aldri kunne klare å følge den sirkelen der. Så denne Simen Sagashitur, han vil antagelig da, hvis han hadde klart unna den dumpa der, så ville han bare forsvunnet ut i et skrått kast ut her. Og derfor så gir det ingen mening å spørre om hva normalkraften blir her, for hvis du hadde satt inn verdier med 14 meter per sekund her oppe, så ville du fått at den normalkraften ble negativ. Og det går jo ikke an. Men det som likevel er et interessant spørsmål, som du kan få lov til å skrive noen setninger om hva du tror er løsningen på, og ta med til timen, det er hva er den maksimale farten denne karen kan ha og likevel følge bakken, ikke lette fra den bakken her. Det syns jeg du skal tenke gjennom, og så syns jeg du skal prøve å skissere en løsning og eventuelt komme med et tallsvar. Og så tar vi det i neste time og går igjennom den oppgaven.